Jepp. Nei, det var jo ikke akkurat noe stor kamp for vår del. Første omgang og starten første omgang er for så vidt ok, og vi henger noe sånn noklunde med, men utover mot pause så ser vi litt hvor det bedre, og at Lillestrøm skårer et mål er jo ikke akkurat ufortjent, selv om de ikke produserer sånn all verdens med sjanser, men med å ha veldig lite ball da, synes jeg. Da har vi jo egentlig tenkt å gjøre noe med i andre omgang, men da klarer vi jo ikke, og utover i kampen så blir jo det egentlig bare nivåforskjellen tydeligere og tydeligere. Og jeg er vel litt skuffet over da. Vi hadde vel håpet at vi skulle være litt nærmere og gi det litt mer kamp. Så, men alle ære til Lillestrøm og et godt lag som kommer til å bli vond å slå for mange lag, tror jeg.